tykker du min til omkjæringen? Ja, på banden og kjæringen fyrer da. Hvem tenker du på om kjæringen? Og de tykker ikke noe verdig. Jeg fikk til og med fulle køyen i kaker og greier, og de sa sånn særlig kaker. Kaker, ja. Så hadde hun denkt dem. Hadde hun denkt dem? Ja, det hengde de samme bandene og fute, ja. Gjorde du det? Ja. I dag? Nei. Hvorfor gjorde du det, Hasse? Hva? Stengte du snusen? Nei, det tror jeg ikke på. Jo. Hvorfor det, da? Jo, fordi det er fanig. Det var jo utrevelig greit av jorden her. Nei. Det er smal med en gang, da. Tog de kakene fra det, sa du? Kakene? Nei, jeg fikk noen kaker og tøy, for jeg tenkte snuter, da. Det er det i dag, altså? Nei, jeg var 18 år, men jeg... Du tenker snuter når du begynner med det nå? Ja, du, de skal få mye om de gjør seg. Ja, er de efter deg, tykker du? Ja. Ja. Ja, det var jo synd. Hvem er du, Venesby? Ja, jeg betaler det, for jeg er 40.000 i bøter. 40.000 for det, bare den gang snuten? Nei, 40.000 har betalt igjen. Det er lenge jeg har levd. I hva da? Hvorfor det? Hvorfor betaler bøter? Ja, det skal jeg faen meg på. Ja, det var mye penger. Du må ha tilbake penger da, på tog. Ja, jeg skal jo få mer styrk jeg har lov. Ja, men da blir det 60.000, altså. Det blir for dyrt det. Ja, betaler seg 60.000. Du betaler for å gi dem syk, du, altså? Ja, sånn, ja. Det er sånn det funker. Ja, det var nytt jeg aldri hørt før. Er det verdt så mye, tykker du? Vi skal ta meg på en gang om det kommer å røre meg igjen. Nei, jeg tror ikke jeg rører deg flere ganger. Kjøp en flaske whisky, så går det fint. Du har jo vin der. Du har jo vin, ja. Ja, men da klarer du deg. Ja. Vi ser til julaften, kommer jeg ned til deg med litt rønnbærvin. Ja, jeg kan jo gjøre det. Så får du ikke denge, du får ikke denge meg, da? Nei. Nei. Hei, da. Hei, altså. Ja. Ja, det er lugnt da. Lugnt, altså.